her har vi stått opp. Vi driver og gjør oss klare. Jeg har avsluttet en video, satt opp håret, og føler meg veldig produktiv allerede i dag. Som skjer når man har filmet en video. Jeg vet ikke hvor mye klokka er. Jeg tror den er før 8:30 i hvert fall. Så da kan man føle at man har gjort sitt i dag. Og smøre inn den tørre flekken min. Vi venter på at Guro skal komme. Vi skal spise frokost sammen. Vi vet ikke om vi drar på glassverk eller om vi drar et annet sted enda. Det driver vi å diskutere litt. Så jeg skal få kledd på meg. Jeg er ikke helt sikker på om jeg skal gå med håret sånn her for å være litt ærlig. Om jeg skal sette det opp annerledes. Men vi kan jo... skal vi gå for det her? Bare prøve å... Ja, vi får se. Har ikke bestemt meg enda. God morgen. Har levert Mikkel i barnehagen. Det blir ikke noen foreldresamtale i dag, fordi at det ble sykdom. Så da ja, ble det ikke det. Sånn skjer. Så nå er jeg hos Pia, og skal være sammen med hun og mamma frem til jeg skal hente Mikkel i barnehagen. Skal også kjøpe en boks med fiskeboller i dag, for det er det vi hadde lyst på til middag. Det er også Mikkel veldig glad i, så da er jo det fint. Og så har vi noen poteter vi må bruke opp. Så det er kjekt. Men først så skal jeg og mamma og Pia finne på litt da. Det var snakk om å gå ut og spise frokost. Mamma hadde lyst til å dra ut på Halmstad igjen, tror jeg. Men jeg skulle komme inn, og så skulle vi prate om det. Så da gjør vi det. Så nå er jeg veldig spent på hvordan håret til Pia ser ut. Jeg testet jo sånne krøllegreier i går, som hun skulle sove med, så jeg er veldig spent på hvordan det ble. Men det får jeg jo vite nå om 2 sekunder. Vi har kommet til Råde. Vi skal på Råde bakeri i Råde og spise frokost. Det er ikke verst. Det er ganske passende, egentlig. Jeg har vært her en gang sammen med farmor. Du og jeg og farmor var jo her og spiste en gang. Guro og Petter har vært her et par ganger og spise, og nå er det vår tur. Ja, for vi har ikke vært her og spist før. Ikke sammen i hvert fall. Ferdig med frokost. Guro og mamma skal nå inn på den lille kokosbollefabrikken AS her i Råde. For å kjøpe kokosboller da, selvfølgelig. Dere gjetta sikkert at det var det de solgte her. www.kokosbollen.no du. Til og med nettside har de. Vi visste at de hadde utsalg her, men før så solgte de dem et par steder i Mosso. Men det er de beste kokosbollene som finnes. Jeg er ikke så veldig glad i kokosboller, aldri vært det, men... De her er gode. De skal ha det. Ligger ikke langt fra Råde bakeri. Der er hovedveien. Og så ligger det en bensinstasjon på motsatt side av veien. Der har de fått tak i kokosbollen. Vi har sluppet av mamma. Nå er vi en tur på Amfisenteret. Jeg skal inn en dollar store og se om jeg finner en sånn beholderting som jeg kan ha havregryn i. Men, for jeg sjekket det på Europris når vi var der i stad, men det var liksom den størrelsen jeg trenger da. Kostet 99 kroner, og jeg vil tro at jeg kan få det billigere på dollar store. Så vi er bare innom byen for å sjekke ut det, og så skal vi... Nå skal jeg ringe. Oi, oi, oi. Guro skal rygge, folkens. Jeg rygger ganske... Det kommer bil. Ja, ja. Som i heidundrande svart. Her hadde jeg tenkt å si at jeg var så flink til å rygge, og så kommer sånne biler og ødelegger på. Guro er mester på lukeparkere. Ja, det skal jeg innom at jeg er ganske flink til. Ja, der er du best i familien vår, for å si det sånn. Jeg er verst da, overraskende nok.
De har sånn her da. Som du kan helle opp i. Altså jeg tenker ikke noe så stort. Gud, jeg fant bøtter. Men det var ikke helt det jeg tenkte. Jeg tenkte mer bare sånn noe som jeg kan ha noe i, og så har jeg rest. Altså resten av posen oppbevarer et annet sted, ikke sant? Så jeg tenker kanskje noe mer sånn her som man bare kan helle av. Eller noe som man kan ha. Eller den her. Ja, igjen, den tror jeg blir litt for stor, men jeg kunne hatt en sånn. Det er veldig kjekt, for da kan, den følger jo med en sånn skuffe da. Ja, kanskje jeg skulle tatt den, og så hatt havregryn oppi der. Ja. Og så kan jeg liksom bare skope det ut derfra. For den får jo fortsatt plass inn i skapet, tenkte jeg på. Ja. Fant noe annet som jeg endte opp med å velge, og så kan jeg heller bare bruke målerskje eller målerbeger til å ta opp. Men den her virker litt tettere enn den andre vi så på. Tenkte jeg skulle gå ut og så få feie litt på plattingen min, men jeg er litt sånn usikker på om jeg skal gidde å ta på meg jakke, eller om jeg bare holder med den her. For det er egentlig ganske fint vær ute har det blitt. Det var overskyet til morgen i dag, men nå har det blitt ganske bra vær. Så jeg vet liksom ikke, altså, jeg kommer til å være rett utenfor, så hvis jeg fryser så kan jeg bare komme inn og så kle på meg, det er ikke det. Ja, vi prøver uten. Vi virkelig går for vår nå, folkens. Jeg trenger ny velkomstmatte. Noen som har noen forslag til hvor jeg kan kjøpe en litt morsom en. Til morgen i dag så satt jeg og mamma og så på, hva er den heter? Bear Grylls? Er det den heter, tror jeg? Running Wild, tror jeg programmet heter. Jeg er ganske sikker på at jeg lå på, ikke Kanal Plus. Discovery Plus heter det. Det var mamma som satte det på via telefonen sin, så jeg er ikke helt sikker på hvor hun fant det. Jeg tror også jeg vlogget et lite klipp av det, hvis ikke jeg tar helt feil. Men jeg lurer på om jeg skal se litt mer på det programmet i kveld. Mamma og Guru snakket om det her i går, og det ligger, jeg tror det lå i sesong 1 og 2 lå på Discovery Plus, og så ligger sesong 3 og 4 på Disney Plus, tror jeg det var. Men det lå i hvert fall ute flere steder, og det var forskjellige sesonger som lå ute. Men det var faktisk ganske morsomt, og jeg har jo hørt om han fyren før, men jeg har aldri sett noen av episodene. Og vi rakk å se på en og en halv episode til morgen i dag, så jeg lurer på om det kommer til å bli noe jeg sitter og ser på etterpå. Guro skal reise hjem. Hente sønnen sin først, da. Ja, kan være greit. Må du huske kokosbollene dine? Thank you. Så detaljert. Ja, men det er helt... Jeg skjønner ikke. Jeg synes liksom ikke jeg... Nå har jeg jo fått... Han har jo sovet ganske greit de siste nettene. Men, jo, men selv om han sover greit, så ligger du litt på kanten da. Ikke på kanten, altså. Ikke bokstavlig talt på kanten av senga, men altså, du er jo mye våken for å sjekke, og så blir du sånn, våkner nå, våkner nå. Det er ikke meningen å legge, jeg mener ikke å le av deg. Neida. Han er jo så søt, så det går fint. Ha det. Ha det. Nå som Guro har dratt hjem, så kunne jeg skifte til pysjen.
Ikke det at jeg ikke hadde skiftet til pysjen hvis Guru hadde vært her, for det har jeg gjort mange ganger, men har liksom holdt meg i klærne frem til det da. Strikken sitter fast. Jeg vurderte også om jeg skulle redigere videoen som skal ut på fredag, om jeg skulle redigere den i dag, men jeg tror jeg sparer den til i morgen. Kanskje jeg går bort. Forsvinner jeg ut av bildet. Kanskje jeg går bort på glassverket og tar med meg Mac'en bort dit, og så setter jeg meg der for å redigere og tar en kaffe eller noe sånt nå i morgen. Litt sånn fordi angsten har vært som man har vært i det siste, så kan det være en fin utfordring da, å sitte der alene. Så kan hende jeg gjør det i morgen tidlig, vi får se. Men nå tror jeg faktisk at jeg sier takk for i dag. Det har vært en veldig koselig dag sammen med mamma og Guru, men jeg tror jeg tar ettermiddagen sånn stille og rolig. Jeg skal se litt på The Bear Grylls? Grylls? Hva er han heter? Men jeg tenkte jeg skulle se litt på det programmet, kanskje lese litt. Men håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen, og så snakkes vi. Mikkel har nå badet, og jeg har smørt den inn, og ja, han fikk i hvert fall, vi fikk bada og dusja håret og sånne ting. Jeg har hengt på en ny ren pysj her til etterpå, og nå har han fått på seg en pysjbukse, og så skal han ha på seg en t-skjorte, men han stakk av før jeg fikk tatt på t-skjorta da. Petter tok en tur til foreldrene sine. Titit! Da har Mikkel gått og lagt seg. Petter har gått for å bade, og jeg skal sette meg og redigere vloggen. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.